I overkant av 120 000 norske soldater, kvinner og menn har deltatt i internasjonale operasjoner for FN og NATO. Norske soldater har utvist stort mot og profesjonalitet i krevende situasjoner. De har tjenestegjort på land, til sjøs og i luften. Noen kom ikke hjem. Andre fikk fysiske eller usynlige skader. Noen få er blitt hedret og æret som krigshelter. Felles for alle er viljen til å yte det lille ekstra for at andre skal få nyte den freden og friheten vi andre tar for gitt. Vi kan ikke tillate oss å glemme dem. De må få fortelle sin historie fra egen munn. Et øyeblikk, en evighet, gir deg norske soldaters mest intense øyeblikk. Øyeblikk som varer en evighet. Og så husker jeg en av disse her, hundretals av par med øyne som kommer løpende mot deg og med hendene ut og drar og river det. Det er egentlig sånn kaos. Og da tenker vel de kanskje at her kommer redningen i form av en norsk 21 år gammel fenrik. Ja, hei, velkommen til Et øyeblikk i en evighet. Vi er tilbake i bygning 1 på Akershus festning, de gamle kontorene til Gunnar Sønsteby. Dette er også et museum for blant annet de som har fått krigskorset, og det er jo litt spesielt for mannen som sitter rett ovenfor meg her nå, oberst Kåre Brendeland, velkommen til deg. Tusen takk. Det er litt spesielt, for cirka halvannen meter fra der vi sitter nå, så er det en plakett med navnet på alle som har mottatt krigskorset, og med sverd og to sverd, og til og med tre sverd. Der henger navnet ditt. Det må være litt spesielt. Ja, det er veldig spesielt. Det er jo på en måte navnet på den tavla du har vokst opp med, helter du har sett opp til, så man føler liksom ikke at man passer helt inn der. Men jeg husker første gang jeg så den tavla, jeg var så heldig sammen med Alex, som fikk krigskorset sammen med meg 8. mai i 2014, og være med å faktisk innvie både bygning 1 hvor vi sitter ned, og den tavla. Og det var kanskje det mest spesielle hele den dagen 8. mai i 2014. Ikke sant? Det er veldig pompøst, du har lunsj med regjeringen, det er medaljeutdeling med kongen, som selvfølgelig var veldig spesielt og flott, men den kanskje største opplevelsen var det som skjedde i stillhet, uten at noen visste det, var utenfor programmet. For rett etter lunsjen ble vi altså geleidet ut og ble bedt om å møte i bygning nummer 1, og det er en bygning jeg i hvert fall frem til da egentlig, skal si, knapt nok hadde lagt merke til. Det sto en liten gul murbygning der, men denne dagen så ble vi altså, jeg og Alex, geleidet inn der utenfor programmet, uten å følge annet enn Ine Eriksen Søreide, den gang som forsvarsminister, og Anniken Huitfeldt, som var i utenriks- og forsvarskomiteen. Så kom vi inn dit, og da la jeg merke til at det først sto en bronseplate med nummer 24 Sønsteby på utsiden, og så kom vi inn i det lille rommet vi sitter i nå, forholdsvis lille rommet, og hvem sto der? Der sto Sønsteby-familien, der sto andre krigskorsinnehavere. Ja, du blir veldig ydmyk, og så skjønner du ikke egentlig hva som skal skje, og inn på veggen til høyre der, så hang det en blå fallskjermduk, viser det seg, som var en brukt duk fra kompani Linge, og så ble jeg, Alex, da bedt om å faktisk avduke den bronsetavla vi ser bak oss her. Og klart det å se de navnene med Greger Skram og Max Manus, og så står det Kåre Brendeland nederst, det føltes ganske uvirkelig, og akkurat for min del så følte jeg meg faktisk litt teit i en sånn situasjon. Altså, hvem er jeg i forhold til disse? Men da vil jeg si det som et sterkt minne fra den dagen, var at da kom Anna-Karin Sønsteby, den gamle, bort til meg og tok meg handa, og bare ville si at fra hele Sønsteby-familiens hjerte, at dette var en dette med at man gjennomtok krigsdekorasjonen var noe Sønsteby-familien støttet helhjertet. Og så sa hun, var litt kvikk i mål enda den gangen, Anna-Karin, hun sa at Brendeland, du så sikkert på Gunnar som en krigshelt, en gammel mann med hvitt hår, og det var han jo. Men, husk, dette var bare unge gutter akkurat som dere selv. De ønsket ikke all denne staffasjen. Og det at hun sa det i en sånn kontekst på en sånn dag, da greide man å senke skuldrene litt, faktisk. Ja. Vi begynte jo nå å snakke om 2014, men din historie, den startet i 1994. Ja, det var faktisk 20 år tidligere, og det var også derfor dette kom så sjokkerende på meg når forsvarsministeren ringte en aprildag i 2014 på noe som kom plutselig altså helt bardus på en sånn vanlig familielogistikkdag. Så sitter du i bilen, og så får du en sånn telefon, og da egentlig uten noe forvarsel informerer om at du ble tillett denne fantastisk
æresbevisning det er å få krigskors med sverd. Og da må jeg si, da måtte jeg svinge bilen til side fra veien, og da kom det mange minner strømmende på ting som egentlig, jeg skal ikke si jeg hadde fortrengt det, det har alltid vært med deg, men det er ikke noe du egentlig har gått og tenkt på i en hektisk hverdag. Men da var liksom, kom minnet fort tilbake igjen fra Bosnia i 93 og 94, hvor jeg var der. Du kan kanskje ta oss litt tilbake til en fotballplass, eller var det der det begynte? Ja, eller det begynte vel egentlig sommeren 1993. Jeg skulle begynne på sivile studier og hadde egentlig ordnet meg leilighet på Frogner, og det var en livets festlige sommer med kvinner, vin og sang, og så plutselig ringte troppsjefen min, Henning Fransen, og sa at Brendeland, du skal være med til Bosnia. Så sa jeg, det skal jeg i hvert fall ikke, nå skal jeg begynne å studere, men det er å bli med da. Og så mange andre FN-veteraner, så ja, legge seg opp litt penger, hadde artig med gutta, så ble man med, og da var det sånn 3 ukers kurs, som det var den gangen, og så dro man egentlig rett ned til Bosnia høsten 93, i en periode egentlig hvor kanskje borgerkrigen var på sitt verste, og man kom jo da egentlig litt sånn ung og naiv inn i en konflikt man kanskje ikke hadde satt seg godt nok inn i da. Så mange av de sterke opplevelsene begynner allerede høsten 1993 med, vi ble jo tidlig sendt inn, blant annet for å rydde opp i disse massakrerte fjellandsbyene i sentral-Bosnia, som helt fram til nylig har blitt brukt i krigsforbryterdomstolen i Haag. Vi var rett og slett de som var inne og innhentet dokumentasjon da på dødsårsak, bilder, ryddet opp. Så det var ganske sterke inntrykk for en ung 20 år gammel Fenrik den gangen. Men Gorazd-historien skjedde egentlig våren 1994. Det var jo en periode tidlig på vinteren og tidlig våren 1994 hvor man faktisk trodde at man nærmet seg en fredsslutning i Bosnia. Det hadde vært stille og rolig ganske lenge. Stoltenberg, den eldre, og flere jobbet iherdig med å få på plass det som etter hvert ble Dayton-avtalen året etterpå. Men så kom det da rykter om i slutten av mars, tidlig april 1994, at den bosnisk-serbiske arméen var i ferd med å kjøre en offensiv inn mot den byen som heter Gorazd, som ligger sørøst i Bosnia. På det tidspunktet så var det ikke noen FN-styrker der inne, som en del av denne prosessen som man trodde skulle lede til en fredsslutning. Det var kun 15 militære observatører der inne, så alle skal si, normale, regulære styrker var trukket ut. Og til slutt så mistet FN kontakt med disse. Det viste seg en uke etterpå at de var tatt som gisler, ble vist fram på TV, bundet fast til radiomaster og så videre. For det var altså en viss fare for at NATO skulle begynne å bombe området der. Men dette visste jo ikke jeg som ung Fenrik. Jeg satt og ante fred og ingen fare oppe i Tuzla, hvor hovedkvarteret vårt var. Og jeg husker enda den ettermiddagen 23. april 1994, hvor jeg sitter på troppskontoret inne i konteineren, og så går døren opp, og så innløper kompanisjef Myhrvold, som sier han, Brendeland, du skal ta med deg Amund Berg, dere skal fly med det helikopteret der borte, dere skal dra til Sarajevo om 40 minutter, og så skal dere inn i Gorazd. Og da rekker du egentlig ikke å tenke deg om en gang, du rekker bare å løpe bort i teltet, ta fram alfapakningen, som det heter, med ammunisjon, mat, drikke, og løpe bort til helikopteret og sette i marsj mot Sarajevo. Og det var slik at noen dager før så hadde vi sendt en norsk styrke dit som hadde fått en anmodning om å tydeligvis ut fra et forhåndsplanlagt oppdrag å kjøre inn til Gorazd og hente noen barn fra et sykehus, og Norsk Sanitetskompani så på det her egentlig som et helt vanlig logistikkoppdrag. Jeg skal jo si fred og fordragelighet. Vi var ikke klar over hvilken situasjon som var i ferd med å utvikle seg inne i Gorazd. Og de hadde gjort et forsøk på å dra inn til Gorazd 2 dager før min historie begynner, men da ble det stoppet i en by som heter Rogatica, som ligger mellom Sarajevo og Gorazd. Rett og slett var at veien ble sperret av mange hundre sivile kvinner og barn som viste nazihilsener, kastet egg, tomater, live på CNN, og de dro da med halen mellom bena tilbake til Sarajevo. Og dette var midt i et kontingentskifte, så var det som på en måte fremtvang at noen måtte hjem, noen nye måtte inn, og på den måten så ble jeg liksom ved en tilfeldighet da sendt ned til Sarajevo sammen med Amund. Vi var da 2 unge norske fenriker, og kompaniledelsen trodde fortsatt at dette var et enkelt logistikkoppdrag. Kjøre fra Sarajevo inn til Gorazd, laste opp en rundt 20 barn og kjøre tilbake igjen til Sarajevo. Det var liksom det som var utgangspunktet. Men så lander du der da, som du selv sier, en litt ung, litt naiv Fenrik. Noen av dine medsoldater hadde et kallenavn på deg som et armer og bein. Så du liksom ikke helt, du virket ikke helt sånn sterk og klar, kanskje. Og så
har du plutselig fått et lederansvar du, ja, som du selv sier, dette tenkte jeg ikke på noen timer i forveien? Nei, du vet, jeg er ikke så veldig militær av meg såkalt, vet du, Tom, og det er vel egentlig fortsatt ikke. Så jeg velger å tro at armer og bein var for at jeg hadde så lange armer og bein. Det kan hende at det var for at jeg var litt ustrukturert innimellom også. Men i hvert fall, vi lander i Sarajevo med dette helikopteret, og da sto denne kolonnen oppmarsjert, klar til å dra. Vi rakk så vidt å få et kart, fikk så vidt et oppdrag fra en ukrainsk oberst, som også var påvirket alkohol, og sa at vi skulle inn til Gorostov, og jeg husker han sa no problem, no problem, vi skulle inn til byen, finne denne fotballbanen, og fikk beskjed om at jeg skulle få helikopter inn for å kunne evakuere disse barna ut, så vi slapp å kjøre dem selv, for det var en ganske lang evakueringsvei. Og det var det han rakk oss av, før vi da satt i marsj inn mot Gorazde, da natt til 24. april. Og innledningsvis så går det greit, vi kommer oss ut av Sarajevo, men for de av dere som har vært i FN-tjenester nede, så vet du at Sarajevo var omringet, barrikadert, så man måtte altså ut gjennom de serbiske frontlinjene. Som oftest var det veldig problematisk. Det jeg merket med var at denne kvelden gikk det overraskende lett. Det var nesten som jeg skal si, man ble applaudert igjennom, men man bare vinket og så videre uten problemer. Så kom vi til Rogatica, denne byen, halvveis før man kom til Gorazde, hvor da våre kolleger var stoppet to dager tidligere. Der var det nå ingen kvinner og barn, men nå var det masse, det var rett og slett dårlig stemning. Vi så masse sånne paramilitære lignende avdelinger, sånn type langt mørkt hår, patronbelter på kryss og tvers, dødningehode på uniformene, den type militser da fra serbisk side. Og det ble løsnet en del skudd. Vi opplevde ikke at det ble skudd direkte mot oss, men det ble i hvert fall skutt langs etter kolonnen. Men vi kjørte uhildet gjennom Rogatica by, og jeg husker enda vi disse blikkene, hatske blikkene som møtte oss, og at de viste den her kniv over strupentegnet, og så bare fortsatte vi. Og jeg var da eskortert av en ukrainsk tropp, og du observerer det, men du gjør det ikke kanskje sterke nok refleksjoner, inntil vi da kommer inn mot Gorazde. Det ligger jo i en ganske sånn trang dalføre. Og ja, allerede en mil unna så skjønner jeg at ting ikke er helt som vi tror, for da er det et overdøvende artilleriangrep. Du ser ting står i brann i åskammene rundt der. Du hører fly i lufta, som jeg i ettertid skjønte var NATO-fly som hadde begynt å bombe områdene rundt Gorazde. Det var jo denne operasjonen var faktisk første gang NATO brukte luftmakt på bakken i det tidlige Jugoslavia, april 1994. Men vi kommer da inn mot byen, og jeg skjønner at ting ikke er helt som det vi har trodd. Vi grupperer ut på utsiden av byen, og det første kranglingen jeg må gjøre med ukrainerne, de vil at vi bare skal stå og vente mens de drar inn for å finne denne fotballbanen. Og vi sto der da med, ja, halve troppen hadde nettopp kommet fra Norge, norsk helsepersonell som knapt nok har lært seg å skyte med pistol. Vi hadde fire SISUR, noen sånne vanlige biler, men vi hadde jo ikke noen evne til egenbeskyttelse, så jeg måtte krangle til meg at det sto to ukrainske panservogner der. Og vi gikk ut i en form for kalde kringvern, jeg fikk alle inn i vognene våre, mens da resten av strykene fortsatte inn i byen. Og når jeg så opp i åsidene rundt oss da, så så jeg også ting som overrasket meg. Du så både det britiske kjøretøy, franske kjøretøy, som ikke var hvitmalte. Det var ikke noe merking på det, annet enn at du så at det var britiske og franske APC-er. Men da ettertid viste seg å være det britiske og franske spesialstyrker som da ledet fly inn på de luftangrepene. Og jeg ble bare bedt om å ligge og vente på en frekvens på sambandet, og plutselig klokka ett på natta så blir jeg kalt opp med dårlig fransk aksang, og de ber oss gjøre et kjøretøy klar, som da skal eskorteres inn til psykisk Gorazde for å gjøre en first assessment, sa de til meg. Og da lurte jeg på first assessment, hva da? Er det ikke på en måte et planlagt oppdrag med 20 barn vi skal ha med ut? Men det var, da skjønte jeg på blikken at det var vel ikke akkurat sånn det var. Og jeg rekker egentlig ikke å reflektere mer over det heller før denne APC-en kommer, tar oss med, og vi kjører da mørklagt inn mot Gorazde sykehus. Og det var da også en sånn beslutning jeg tok som var naiv og dum, og som egentlig bryter med en del kjøreregler, at jeg ønsket da å lyse opp Genferkorset, altså det røde korset, norske flagget, sånn som vi vanligvis gjør. Men de som kom for å hente oss kjørte mørklagt med nattbriller. Og jeg sto da og kjørte alt det jeg sagt, at vi er norske, vi må vise flagget, og da fikk jeg bare et blikk fra han som viste seg å være en offiser fra britiske SAS etter hvert, at det kunne jeg bare glemme. Så jeg så på Eivind Savio, sjåføren min, han nikk om han var komfortabel med å kjøre mørklagt, og så kjører vi da mørklagt inn i sentrum og begynte, som jo selvfølgelig er en dårlig beslutning hvis det går gærent, men det er sånn man tenker på etterpå. Og vi kommer da inn til sykehuset Gorazde, hvor det har vært, du ser at det står, deler av bygget står i brann, deler av bygget har rast sammen, du hører en del nedslag, ikke så langt unna i den bydelen du er i, sånn type bombekastere, det smeller. Og klart, nå skjønte jeg at ting virkelig ikke var sånn som vi hadde trodd, men så blir det på en måte bare dratt videre, taken by whence, som man sier.
Vi kom inn til inngangsdøra på sykehuset, i hvert fall det som så til å ha vært en hovedinngang, hvor det sto et annet team fra britiske SS, altså spesialstyrkene, og skulle på en måte prøve å geleide oss inn og ned i kjelleren hvor de som hadde overlevd hadde trukket ned. Det så vi ganske fort. Vi så på de to øverste etasjene, var stort sett ødelagt. Du så hull i taket. Vinduene var blåst ut. Nær sagt blodrester på enkelte av vinduene. Og når vi kom inn i den gangen der, så ble dette uttrykket litt slitt uttrykket, vasseblod, ganske bokstavelig. Du så det var, vi så ikke noen mennesker da vi kommer inn på sykehuset. Vi ropte innover, skudd på hodelyktene våre. Du hører et sånt ekko, helt stille, men du ser masse blodspor på gulvene, bandasjerester. Og vi kom videre innover, ikke tegn til liv overhodet. Og britene mente også at hvis det var noen overlevende, måtte de være nede i kjelleren. Og vi fant til slutt en trappenedgang, som var, jeg tror var den eneste som var hel, som ikke var bombet i stykker. Og går ned den trappa, og da var det mitt første møte med lokalbefolkningen i Gårdsted. Da husker jeg bare så en hvit skygge, rakk ikke røyere, komme løpende mot meg. Og mitt første møte med Begovic, som viste seg å være sykehusdirektøren, var at han ga meg da en midt på trynet, rasende, fråden sto ut av munnen på, han angrep meg fysisk, og sa «Why do you come so late, you are war criminals», skrek han til meg. Og hadde jeg ikke hatt to svære britiske branner rett bak meg, som da dro denne mannen opp etter veggen, så hadde han nok slått meg rett ned. Var ikke jeg akkurat i kampmodus selv i en sånn situasjon. Og jeg prøvde da, mens de holdt han fast, å forklare at vi var en norsk sanitetstropp. Vi hadde en avtale om å hente 20 barn, det hadde han selvfølgelig ikke hørt om, og prøvde å forklare at vi skal få en helikopter i morgen, om han da kunne forklare oss hvordan situasjonen ved sykehuset var. Og han, etter å roet seg ned, forklarer han akkurat det vi egentlig vil se, at det har vært voldsom beskyttning mot sykehuset, egentlig en lang periode, men de siste døgnene har vært direkte treffere. Så blant annet en psykiatrisk poliklinikk som lå rett ved utgangen, var pulverisert. Der hadde det gått til å være 4 leger og 32 pasienter, bare noen timer før vi kom, som de ikke hadde ryddet opp i. Det var i hvert fall ingen tegn til liv der. Og resten var da nede i, ikke bare i en kjeller, men i kjellerlokaler. Dette sykehuset var på størrelse med sånn Aker sykehus i Oslo, hvis du har vært der. Så det var sånne typiske sykehuskjellere med betongdører, kullkjeller, et og annet kjøkken. Men når vi går ned og inn der, så slår jo stanken imot deg. Du kjenner denne eimen er lik. Den har du jo egentlig kjent tidligere. Du har vært med på ting tidligere i Bosnia, men den var noe grusom. Men så begynte du å høre alle hylene, alle skrikene, og du skrur på lommelyktene. Og så husker jeg enda disse her, i hvert fall i hodet mitt, så er det hundretals av par med øynene som kommer løpende mot deg, og med hendene ut og drar og river deg. Det er egentlig sånn kaos. Og da tenker vel de kanskje at her kommer redningen i form av en norsk 21 år gammel fenrik med FN-hjelm og en ICOM og en pistol og en liten sandveske. Og det var egentlig helt klaustrofobisk. Jeg hadde også med meg Tarjei og Hans, anestesilege og anestesisykepleier, så nå prøvde vi altså å rope ut og prøve å få folk til å stå i ro, for vi skjønte at vi måtte først og fremst finne ut hva vi egentlig stod overfor. Og Begovic, jeg ber også sykehusdirektøren, prøve å få folk til å stå i ro. Han roper noen kommandoer ut, og du ser at det er noen helsepersonell som er funksjonelle. Mange er ikke det. Noen ser du på en måte har, ikke er i stand til å fungere. Du ser liksom på blikkene deres at de er ute, som også er en historie i seg selv, å se alle disse øynene til folk. Men etter hvert får vi i hvert fall får folk til å stå sånn forholdsvisro, og så begynner vi altså å gå bare systematisk fra rom til rom. Og nå tar vi jo en lang historie kort, for det er klart det er ganske mange timer her nede, og hvert menneske, det er skjebner, det er mange lik som ligger på bakken, så plutselig tråkker du på noen som skriker til, som er i live. Du har noen hardt skadet de greide å få på senger, men det er også en panisk stemning, og masse også pårørende som tilfeldigvis var der når det smalt, som de da ikke hadde kommet seg ut. Og det har vært nå flere uker uten vann, uten strøm, uten noen ting, så på en måte det er en sånn klaustrofobisk situasjon da. Og vi vet ikke, jeg er litt usikker på hvor mange timer vi er der. Vi anslag mellom 4 og 5 timer bruker vi på å prøve å gå systematisk rundt, og jeg husker Hans, legen vår, sa at det er i hvert fall 600 her som har behov for evakuering. I realiteten alle, ikke sant? De er omringet, byen er i ferd med å falle, de har ikke mat, de har ikke vann. I realiteten så trenger man ikke bruke medisinsk indikasjon engang, ikke sant? Men igjen, ja. Hvem var det som liksom hadde kontrollen der? Hvem var ledelsen på stedet som liksom skulle ta tak i dette? Akkurat i den situasjonen så tror jeg folk oppfattet meg som leder, rett og slett for at jeg gikk først hele tiden. Jeg hadde to britiske soldater med meg, som jeg skjønte etter hvert, de skjønte jo at denne arbeid- og beinmannen kanskje trengte en
for støtte. Nei, så jeg som begynte å rope ut ordrene, jeg hadde egentlig ingen plan. Det var ikke sånn, du blir på en måte tatt på senga, bokstavlig talt, og så må du bare begynne, og så fordelte bygningen i hvem som skulle ta ansvar for hvilket område, og så møttes vi da med jevne mellom cirka hvert 10 minutter for å gjøre en status. En som man kunne gjøre der da, var på en måte å legge bandasje på de verste blødningene, sørge for fri luftvei. Det viktigste var å telle. Men som sagt, jeg husker han sa til meg, dette her er jo håpløst. Vi vet vi kan få et maks 300 innenfor den tidslommen vi har fått med jagerflystøtte og med helikopter som skal komme inn. Og hvem er vi da til å gå rundt og fortelle at du skal leve, du skal dø? Så vi brukte mot slutten, før vi dro tilbake til troppen vår, så sa vi til Begovic at nå må du nesten selv prioritere hvem du ønsker å ha ut først, og så skal vi gjøre så godt vi kan på å få inn helikopteret dagen etterpå. Så det mest dramatiske som skjedde nede, annet enn at hele settingen er dramatisk, og den er belastende i seg selv, var at det hadde jo vært, vi hørte nedslagene jevnlig, det var av og til så rister det litt i veggene. Vi opplevde ikke, i hvert fall fram til ja, sånn cirka 4 på morgenen, at det hadde vært noe direkte treffere mens vi var der, men da kommer de 2 første stridsvognsgranatene mens jeg er der inn i bygningen, og det, jeg husker jeg hadde kommet inn i et sånt kjellerom hvor halve etasjen var sammendras, sånn at det var på en måte åpent til etasjen over lengre bort. Jeg har nettopp kommet inn i rommet, og så bare hører du en sånn litt sånn dunk, og så kommer det en voldsom eksplosjon, og akkurat det tidelsekundet der er litt sånn vanskelig å beskrive, for da har du sett lysglimt, du kjenner trykkbølgen, det faller ting fra tak i hodet på deg, sånn murpuss og sånn, og jeg husker det var det glimtet jeg husker etter at nå, liksom, nå dør du. Det var det. Og så skjer det ikke noe. Du begynner å pipe i ørene. Du står fortsatt oppreist. Det er fullt av støv rundt deg. Folk skriker mer. Men så skjer det ikke noe med meg. Og da viser jeg etterpå at da hadde det altså gått 2 stridsvognsgranater inn gjennom veggen i etasjen over oss. Så det var flaks. Gud er norsk. Og hva gjør det med deg? Der og da, så er det, om det er ung naivitet, uredsel, jeg vet ikke, det var ikke skjellsettende, det var ikke sånn at du på en måte knekker sammen, du bare er så full av adrenalin, raseri over meningsløsheten, at du på en måte bare fortsetter. Og det var egentlig først flere dager etterpå at jeg fikk en reaksjon på akkurat det, hvor utrolig nærme det var at det der gikk dårlig. Hadde de hatt siktemidlet 2 centimeter lengre ned, så hadde vi vært borte. Under hele denne prosessen, alle disse timene dette pågikk, rakk du å reflektere noe som helst, eller var det en annen mekanisme som slo inn? Nei, det er jo mange i ettertid som har skrevet bøker som prøver å på en måte rasjonalisere både analyse og hva man har tenkt. Jeg var altså veldig i nuet altså. Jeg tror jeg ble drevet fremover av både adrenalin og frustrasjon. Men jeg hadde en klar tanke om hva gjør vi nå? Det var egentlig det folk som var mye eldre enn meg etter hvert begynte å spørre meg om, hva gjør vi nå? Men jeg hadde fått en lovnad om å få en helikopter på morgenen etterpå, før vi dro. Jeg kunne jo ikke nå garantere at de helikopterne ville fly inn til Gorosjta, sånn som situasjonen var, men det var det jeg satsa på. Så det siste vi sier til sykehusdirektøren i grålysning på morgenen er at vi kommer tilbake. Jeg lover deg det, gjør klar de første du vil ha ut. Jeg vet ikke når, men vi skal komme tilbake så fort vi kan. Og det tror jeg ikke han trodde på engang, men det er det jeg kan si. Og så drar vi da ut til resten av troppen og sikringsstyrken rett på utsiden av byen. Og samler de, for dette er nok ikke helt som vi har trodd. Mens de har stått der, så har det vært et nedslag, som et artillerinedslag, ikke så alt for langt unna, hvor det viser seg etter hvert at den høyre bakhjulet på Sisum faktisk er ødelagt av en splint fra et nedslag, så det viser egentlig hvor nærme det var da. Men folk krummer nakken de. Tidlig på morgenen så blir vi tilvist av et område ved denne fotballbanen, og får da vite at det kommer da 6 helikopter inn klokka 2. Og nå er det da helt opp til meg å organisere, da, få folk fra sykehuset og ut dit klokka 2. Og da fikk jeg litt dårlig tid. Vi måtte sikre oss ved at vi fikk flere ukrainske vogner til å sikre distansen mellom sykehuset og helikopterlandeplass. Vi måtte gjøre klar for triage. Det var snakk om at vi skal ha ut opp mot 100 pasienter. Og så skjønte også jeg at med 4 SISUR så var det krevende å skulle da flytte 100 mennesker fra A til B på 6 timer, som man også skulle prøve å holde i livet. De kunne jo ikke akkurat sitte tett i tett inn der, de skal jo ligge. Det skulle de også. Og da, men det som kanskje var tungest for meg var denne fotballbanen, for det var også det eneste stedet det var mulig å lande med helikopter, og de skulle jo komme inn 6 stykker, lande samtidig, stå med rotoren i gang, med jagerflystiklene over, fordi det her var ikke et sted jeg hadde lyst til å være lenge. Så jeg skjønte jo da veldig fort at utfordringen her var jo hva vi gjorde med de første pasientene som kom ut. Det ville jo ta tid, så de første som ble fraktet ut ville da ligge eksponert på denne banen i verste fall inntil 6 timer. Da. Så det var en sånn krevende vurdering, men hva kan man gjøre? Man har 4 ambulanser. Så det eneste vi gjorde var at vi sørget for at de britiske spesialstykkene hadde 2 enheter som dekket
dekket fotballbanen med snipere, og at ukrainerne har dekket veien derifra inn til sykehuset, og så må man bare håpe at det går bra. Skulle man vært rasjonell i ettertid og tenkt sikkerhet, så skulle vi ikke ha iverksatt operasjonen overhovedet, for det var jo, det var fortsatt ikke, FN hadde ikke kontroll på sentrum, det var snipere i høyblokkene, det ble beskutt fra oss sidene rundt. Men så var det også en pågående flyoperasjon, må sies, som gjorde at mye av den tyngste beskytningen stoppet ut på formiddagen den 24. april, men den natta var ganske intens. Så du satt i gang den operasjonen, det var på en måte du som drev den videre? Ja, det var liksom det som er rart da, jeg var jo bare 21 år gammel, men du var liksom troppsjef per se, og så må jeg også sies at halvparten av de hadde med meg hadde jo som sagt kommet rett fra Norge. Mange av dem hadde jo knapt, altså hadde vært i verneplikten og så blitt medisinsk helsepersonell, så de forholdt seg til meg som troppsjef, de hadde gått på VAB-kurs og den type ting. Så jeg tror på et eller annet tidspunkt så tror jeg ikke folk, hverken jeg eller noen andre, reflekterte over alderen min, men det jeg husker og som irriterte meg mer og mer for hver time som gikk, var at jeg, den yngste av alle med kanskje minst erfaring og i hvert fall ingen medisinsk erfaring, hele tiden ble spurt, hva gjør vi nå, Brønnland, til og med på sånne medisinske spørsmål, skal vi ta han eller henne, ikke sant? Og dette spredde seg tydeligvis oppover i rekken også, som begynte andre styrker også komme til Kåre Brenland for å få hjelp? Ja, det blir litt sånn, så jeg vet ikke, jeg skal ikke prøve å dra inn noen ledeteori eller noe som helst, men jeg tror jeg var ganske tydelig og så var ganske klar, og jeg tror ikke jeg i hvert fall viste noe redsel utad, men det er klart du er litt usikker, men igjen, jeg tror når du er, kanskje hadde jeg agert på en annen måte når man var gift og med tre barn som jeg har i dag, enn når du er 21 år gammel. Du har liksom litt den her udødeligheten i deg. Du tenker kanskje ikke konsekvenser på samme måte, så det er ikke gitt at det er dumt å være ung leder heller i en sånn situasjon, tror jeg. Rett og slett for at du mangler litt analysegrunnlag du kanskje bør ha, og så bare kjører du på. Men det er klart, veldig mange av de beslutningene du tok i Gorazde kunne også gått galt, og det er en hårfin balansegang mellom å stå frem som helt ettertid, som man jo for så vidt heller ikke har bedt om, versus det å være idiot, eller så ga det stilles for en eller annen rettssal for å ha brytt en eller annen sikkerhetsreglement i forsvaret, ikke sant? Nå gikk det jo bra, får man si. Dere klarte å evakuere hvor mange? Det var nærmere 300 vi fikk ut på disse tre dagene før forhandlingene brøt sammen igjen, og vi ble værende der inne. Dere ble jo der i ukesvis? Ja, min avdeling som skulle være der i fire dager var der i seks uker, men etter hvert som man fikk etablert seg der, så var jo den internasjonale styrken ble jo sittende der inne et år, britiske Duke of Wellington Regiment og den norske troppen og en del spesialstyrkebidrag som opererte rett og slett på grunn av flybehovet i området. Så denne lille snart trippet ned for å hente bortkommende barn, den ble et sånn type årsprosjekt? Det ble et årsprosjekt, og det kulminerte på mange måter året etterpå, som er en annen historie som ikke vi skal ta her, hvor heller ikke jeg var til stede, hvor da denne norske troppen sammen med britene måtte rømme til skogs, ettersett, hvor serberne igjen kjørte en offensiv mot Gorazde for å avlede oppmerksomheten fra Srebrenica, som ligger litt lengre nord, hvor man da i juli 1995, hvor da 8000 menn ble massakrert, og det er ikke så alt for langt unna Gorazde. Tenker du noen gang på at du var med på å kanskje avverge en ganske stor massakre av sivile? Jeg så ikke sånn på det den gangen. Det var egentlig mer å fokusere på det du var trent på, rett og slett masseskadehåndtering. Jeg gjorde meg ingen sånn... Altså, dagene var så intense, du sov nesten ikke, det skjedde så mye hele tiden. Også dagene etterpå, når vi ikke kom oss ut, for det var stadig folk som ble skutt. Det var sivile som ble skutt av snipere. Du hadde liksom noe å gjøre hele tiden. Du fikk liksom aldri roet ned og reflektere så mye av hva du egentlig sto oppi, og du måtte tenke sikkert hele tiden. Men det er klart, i ettertid så har jeg jo skjønt at operasjonen i Gorazde, det gikk jo bra i Gorazde, i motsetning til det i Srebrenica året etterpå. Det var på mange måter samme oppbyggingen. Det var Ratko Mladic, det var elementer både fra Serbia og fra bosnisk-serbiske hæren som prøvde å kjøre en knipetanksmanøver inn i byen, og jeg er ganske sikker på at det ville blitt ganske omfattende massakre hvis ikke da UNPROFOR-styrkene og en del spesialstyrker hadde satt seg i sentrum av byen med flystøtte og ble sittende inntil forhandlingene gjorde at ting roet seg ned inn mot sommeren 1994. Så er det en interessant sammenligning hvorfor det gikk så galt i Srebrenica, hvorfor det gikk såpass relativt bra da, som ikke Gorazde, var jo nettopp kanskje tilstedeværelsen av britiske og franske styrker. Det var ikke tilfelle i Srebrenica, hvor det var altså en liten nederlandskadering som da ikke fikk samme støtten som det vi fikk, men det er en annen historie det også. Du valgte jo å bli i Forsvaret. Det må jo ha vært mange refleksjoner rundt det, men var det et valg du tok som var lett å ta etter FN-tjenesten? Jeg tror kanskje mitt liv kan beskrives som taken by events, og fortsatt taken by events. Nei, det var like tilfeldig at jeg begynte på krigsskolen jeg kom hjem, som at jeg dro til Bosnia i utgangspunktet. Jeg hadde egentlig planer om å bli helsearbeider selv.
Men så var det slik da, at når man, kontingenten var ferdig rett etter, for mindre etter oppdraget i Gorazde, det var da litt forlenget en måned siden vi var sperret inn der, så skulle jeg egentlig da hjem. Men da ble jeg plutselig minnet på at jeg skulle på krigsskoleopptak, og det hadde jeg ikke tenkt på i det hele tatt. Så eneste grunn til at jeg søkte i krigsskolen var at da kunne jeg få en uke ekstra fri fra Bosnia og feste med gutta, rett og slett. Så jeg dro rett fra Gorazde, rett til krigsskoleopptak på Linderud, da pratet jeg om en dag imellom i Tusla, og rett inn på et rom hvor man da skulle sitte og diskutere krigens krav og så videre med sergeantet fra Nord-Norge som hadde tatt mål 1 og mål 2 i Kobbergdalen, og da husker jeg det kom rett ut av Gorazde i en operasjon som kanskje egentlig ingen visste omfanget av, selv ikke ettertid. Da greide ikke jeg på en måte... Det er vanskelig, eller i hvert fall jeg hadde en idé om at det er vanskelig å prøve å forklare hva du har vært i, prøve å forklare retse, prøve å forklare hva du har sett, at jeg valgte egentlig å ikke si noe om det. Jeg har retse for ikke å bli trodd, rett og slett. Så jeg kjørte på krigsskoleopptak som med mine erfaringer fra Nord-Norge. Og så fikk jeg tilbud om skoleplass, og det hadde jeg egentlig ikke forventet, for jeg var ganske, hva skal jeg si, det var en god festuke i Oslo, men jeg bestod 3000 meter, og åpenbart gjorde det godt nok. Så da satt jeg da sommeren 94, og skal man begynne å studere, skal man være i forsvaret, så går det igjen på denne, ja, litt øl med gutta, vi kan vel sikkert utsette sivile studier, og så begynte jeg på krigsskolen, og så fikk jeg tilbud om Telemark-bataljon, og så bare ramler det på en måte videre, så kom jeg med egentlig aldri ut av det, det er vel en kort versjon, så jeg har egentlig aldri hatt noe sånn kjempeklar ambisjon om hvor man vil, men jeg tror det handler kanskje egentlig bare om å gjøre så godt man kan der man er, og så ha det gøy. Når man ikke har det gøy, så går det dårlig. Når vi hører om denne hendelsen i Gorazde og den biten der, så må vi ikke glemme at du har jo vært deployert senere også. Du har jo fortsatt utenlandstjenesten din. Har det vært like dramatisk, eller er liksom den hendelsen i 94 liksom en slags topp? Ja, det er ikke noe tvil om at den hendelsen i 94 er kanskje... Jeg har aldri vært med på noen lignende siden, og kommer heller aldri til å være med på noen lignende igjen, tror jeg. Jeg tror fortsatt det er regnet som en av de største krigsevakueringsoperasjonene i fredstid, for å si det sånn, i hvert fall fra norsk side. Så det er klart at du kommer hjem til Norge på en måte som 21-åring, så har du på en måte, du har prestert, du har vært der, du har kjent på krigens redsler, og liksom, hva mer er det å jobbe mot? Men forsvaret har gitt meg så veldig mye i forhold til kultur, i forhold til kameratskap, så det er på en måte et miljø og et kameratskap og en kultur du fortsatt ønsker å være en del av. Da. Så jeg har da gått det vanlige løpet, ikke sant, med krigsskole og stabsskole. Jeg var med i Kosovo med Telemark-bataljonen i 1999, jeg har vært i Afghanistan, jeg har vært i Sentralafrikansk republikk og Tsjad, men det er ingen, og det har vært dramatiske enkelthendelser, det vil jeg si, som også har vært til dels farlige, for eksempel i Afghanistan, hvor du er i nærheten av ting som skjer, men det er ikke noe i nærheten av det man opplevde i Bosnia, og ikke bare Gorazde, og det er litt sånn viktig å få fram for meg, og det var en periode 1992-1995 hvor de FN-soldatene vi hadde ute, både i Bosnia, i Somalia og tidligvis i UNIFIL også, hvor det skjedde ganske dramatiske ting, altså. I en tid hvor det å være FN-tjeneste ikke var det karrieregivende, ikke var det kanskje så populært, så det var, jeg tror mange som da opplevde ting og kanskje fikk problemer med opplevelsene dine, hadde vanskelig for å fortelle om hva de hadde vært med på når de kom hjem, fordi at de ble sett på som en som skulle på en måte skryte på pub, eller en som skulle fortelle om ting, men jeg vil fortsatt hevde at særlig UNPROFOR 92-95 var kanskje noe av det nærmeste krigslignende tilstand norske soldater har stått i siden, for krigen i Bosnia var den reelle gamle krigen, det var guerillakrigen, det var hus til hus, du var underlegen i den forstand at du hadde ikke de maktmidlene vi har i dag. Når jeg siden har vært i Afghanistan, vært i Kosovo, så har vi all teknologi, all analyse, all våpenkraft på vår side. Sånn var det ikke i Bosnia. Der var du på en måte underlegen. Og det å da stå i en sånn situasjon med krigen i deg og rundt deg og skulle agere, var altså en helt annen noe helt annet enn det vi har vært med på etterpå. Så for meg så er det, kan jeg si, hva fikk jeg ut av det? Det gir deg på en måte i hvert fall blitt kjent med dine egne følelser, er ikke det psykologen vil ha sagt da? Du vet hvor terskelen din for redsel ligger, men samtidig så har du på en måte ikke, jeg har aldri sovet dårlig om nettene, for å si det sånn, jeg har aldri hatt noe problem med det, men du har på en måte, du har hatt en mestringsfølelse, og den har nok underbevist ligget der hele tiden, at du vet at hvis det kreves, så har du i hvert fall ikke knekt en gang før, og da er kanskje sjansen stor for at du vil kunne gjøre noe tilsvarende igjen da. Nå har jo ikke du tydeligvis tatt tetskrekken, for du er tilbake i FN-styrkene, for å si det sånn. Nå er du jo stasjonert i New York, i FN, hvor du driver og jobber på et helt annet nivå med operasjoner.
Ja, nei, det man kan på mange måter si at ringen har sluttet, og jeg synes for meg personlig er det noe veldig fint for det. Altså, jeg jobber jo med den norske FN-delegasjonen, som da jobber inn mot FN-systemet, og nå skal vi inn i Sikkerhetsrådet også. Det var jo, jeg har vært i New York et år nå, hvor det har vært mye fokus på Sikkerhetsrådskampanjen, så det er klart det å få lov til å gjøre en innsats for FN og for Sikkerhetsrådet av verden av i dag, er for meg en stor greie. FN har blitt en litt sånn, altså vi lever i en tid da, hvor det multilaterale systemet er under press, demokrati er under press, det er på en måte de store statene, og det er på en måte våpen som gjelder, penger som gjelder. Så er det viktig at vi som nordmenn tror jeg ikke glemmer hvor vi kommer fra, ikke glemmer hvorfor FN ble etablert like etter 2. verdenskrig, ikke glemmer at liksom, etableringen av internasjonal rett, folkeretten, havretten ikke minst, har gavnet Norge vel, og at nå er det faktisk en tid for å stå opp og forsvare de verdiene, kanskje særlig vår egen nasjon er tufta på. Men selvfølgelig også jobbe mot og med FN-operasjoner. Vi har jo litt personell ute nå. Vi skal ha et nytt flybidrag til Mali nå i januar, selv om det er ikke på langt nær så mange ute i FN som det var når vi var unge, Tom. Ja, det begynner å bli noen år siden. Sånn er det bare. Når du sitter i den posisjonen du er i nå, hvilken retning går verden nå? Er vi modne for flere styrkebidrag gjennom FN-systemet, eller begynner vi å bli oss selv nok her hjemme? Ja, det er litt interessant, veldig interessant spørsmål, for hvis du tar for eksempel mange av de FN-misjonene vi ser i Afrika i dag, hvis du tar Mali i særlig grad og MINUSMA, så er jo FN-operasjonen i dag opererer jo i et helt annet klima i snitt enn det vi gjør. Du har UNPROFOR, disse pikene, men de som står i Sentralafrikansk Republikk, Kongo, Maldags, lever også i et asymmetrisk operasjonsområde med stor risiko, helt andre krav, og det er på mange måter et litt sånn paradoks at i en tid hvor det er mer behov for vestlig kompetanse og i hvert fall nisjekapasitet enn noen gang, så bidrar ikke Vesten i noe særlig grad, og argumentasjonen er ofte slik at dette er for farlig. Hvorfor er det for farlig? Jo, fordi at FN mangler sanitet, etterretning og så videre. Hvem kan stille det? Jo, vi. Og så glemmer man kanskje at FN er jo summen av alt. Vi er også FN. FN blir jo ikke bedre enn det medlemsstatene vil at FN skal være. Og der har det vært en dreining de siste årene hvor flere og flere vestlige land har gått tyngre og tyngre inn i FN igjen. Tyskland er tungt inn i Mali. Briten er på vei inn i Mali igjen nå. Men fra norsk side har det vært en litt sånn tilbakeholdenhet. Nå skal det sies at mye handler om strukturutviklingen i forsvaret. Vi er allerede bundet i Irak, Afghanistan. Vi har spesialstyrkebidrag ute, så det handler litt om det også. Vi har jo ikke det store forsvaret lenger. Men jeg tenker jo at særlig den utfordringen vi ser i dag i Sahel-beltet Nord-Afrika, der handler det egentlig om at FN kanskje er det beste verktøyet man har for å demme opp mot det man har sett med intrastatlig terrorisme, illegal migrasjon og så videre, som har truffet Europa hardt. NATO-sporet er prøvd i Libya i 2011, kan man diskutere det. Det er ikke noe tvil om at FN er den eneste legitime aktøren i Sahel og Nord-Afrika, og jeg tror at Europa, også i et sånt sikkerhetspolitisk kontekst, ville vært tjent med en litt større innsats der i forhold til også europeisk sikkerhet, men det er på en måte en litt annen måte å se det på da. Hvis vi nå tar skrittet litt bort fra storpolitikken og det internasjonale scenariet, så skal vi også ta med den lille delen som heter veteraner. Det er jo grunnen til at du sitter her. Du er jo en INTOPS-veteran, selv om du fortsatt er aktiv. Er det noe du har med deg, dette veteranbegrepet, det at du liksom har den statusen? Er det noe du tenker på? For jeg vet jo, du har for eksempel jobbet med forsvarsveterantjeneste tidligere. Absolutt, og jeg er en veldig stolt veteran, og veteranaspektet er en veldig viktig del av meg. Nå må jeg først si at jeg er ingen teknolog, så jeg er ikke på Facebook, så jeg har ikke vært så veldig aktiv i veteranmiljøene som sådan, men det var nettopp hjertet for veteranene som gjorde at jeg satt jo av tre, hva skal jeg si, karrierefremmende år av livet mitt på å gjøre noe mange sier var veldig dumt. Jeg synes det var helt topp. Det er kanskje det mest meningsfulle jeg har gjort når Robert Mood spurte om å være med inn og etablere det som heter Forsvarets veteranavdelingen i Forsvarsstaben, som det heter disse årene her, hvor jeg var mellom 2012 og 2015. I en tid når vi begynte, hvor det var masse negativ oppmerksomhet rundt veteraner, veldig, veldig mye problematisering, stigmatisering og ikke minst dårlig oppfølging av veteraner ute i samfunnet for øvrig. Og det å få lov til å være med på den reisen og få være med på to veteranmeldinger og få satt ting i bevegelse og få mer fokus på anerkjennelse og hvilken ressurs veteraner er. For all del, vi jobbet hardt for at de som sliter med ting skulle få mye bedre oppfølging, og det synes jeg man har kommet mye bedre av gårde på. Det er fortsatt mer å hente der i norsk helsevesen og flere steder, men først og fremst så handler det om å beskrive veteranen som en positiv ressurs for samfunnet, og der synes jeg det ble gjort en kjempestor jobb. Så i dag så er det en helt annen anerkjennelse rundt det å være veteran,
også fra FN-perioden, og det må jeg få tillegge til om, at noe av det fineste med å få krigskors og skjerm med meg, er nettopp at det handler jo ikke om meg som subjekt i det hele tatt, det handler om å anerkjenne en æra, en litt sånn glemt epoke i norsk etterkrigshistorie. Og man må også huske på at selv den dag i dag, så er det flere som har vært ute, altså når vi legger til Irak, Afghanistan, æraen, som tross alt har vært lenge, så er det langt flere som har vært ute i FN-operasjoner enn NATO og andre operasjoner. Så det er veldig mange som skal være stolte av å tjenestegjort for FN. Jeg vet, og mange flere vet, at de har stått i ekstremt krevende situasjoner, og gjennom sitt norske lynne og norske vesen, norske trening, har greid seg veldig godt. Så norske FN-soldater har stort sett vært meget solide. Jeg har enda ikke hørt noe negativt om en norsk soldat fortalt av andre internasjonale kolleger ute, hverken nå eller egentlig under FN-perioden. Så det å være veteran er en viktig del av identiteten, og jeg synes også at de som har kun FN-bakgrunn skal være veldig stolte av det, for det var en krevende tid å være soldat ute i internasjonale operasjoner fra 1995 og bakover, og er det selvfølgelig fortsatt i dag. Dette er en av mange unike historier om selvoppofrelse og mot fra våre soldater. Her lar vi soldatene selv fortelle om de intense øyeblikkene, akkurat slik de opplevde det. Historier som rett og slett er blitt et øyeblikk, en evighet.